Jeg heter Øystein, og jeg mjølkebonde her på Sygdal Fosset i Vestre Gausdal. Driver mjølkebruk her i femte generasjon. Sønnen min, Sondre, skal ta over snart, ja, og da blir sjette generasjon. Det er litt viktig at jeg har noen etter meg og vil ta over, og det er inspirasjonen til å drive videre. Det beste ved å være bonde er at vi har forskjellige arbeidsoppgaver. Jobben varierer med årstiden, og det har ikke akkurat den samme rutinen hele tiden. Det passer meg bra. Mjølkerobot har gjort at jeg har fått en annen hverdag. Det er ikke så bunnig tidsmessig, så jeg går jo litt på ski og tenker å begynne mer opp det nå. Fordelene med å levere til ku er at det er helt lokalt, og jeg har god kontakt med til og med jeg kjenner sjåførene. Jeg kan si ifra når tanken min er full, så må de komme innom en ekstra tur. Og likens her med rådgivningstjenesten, og så setter jeg absolutt pris på at det er lokalt, og at vi har lokale arbeidsplasser.